Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og jeg er her for å filme en matplanvideo sammen med dere. Hvis dere hører noen sånne smålyder i bakgrunnen, så er det fordi vinduet står oppe. Hvis ikke jeg har vinduet oppe, så dør jeg, for jeg holder på å svette hjel. Men vi skal i hvert fall planlegge hva jeg og Guro skal ha til måltidene våre 11.–17. juli. Dette er uke 28. Som dere ser, så har jeg allerede bare skrevet ned mellommåltidene, for det er bare frukt og bar annenhver dag. For det er det vi pleier å bruke. Så vi tar for vårt frokost, lunsj og middag, som jeg skal skrive sammen med dere. Helgen blir litt annerledes, men det kommer jeg tilbake til. Så vi begynner på mandag. Til frokost på mandagen så tar vi knekkebrød med smørost. Til lunsj tar vi eggerøre, for det rekker vi å få lagd før jeg skal på jobb. Og til middag så skal vi møte pappa på Peppes. Og da blir det sikkert enten en salat eller pizza eller et eller annet der. Tirsdag skal vi ha grøt til frokost. Til lunsj så skal jeg ha en salat. Og til middag så skal vi ha tunfiskwrap med hjemmelaget guacamole. Sammen med mamma. Dette er favorittmaten til mamma, så det er derfor vi skal ha det. Onsdag tar vi også knekkebrød til frokost. På onsdag så skal vi til Sverige sammen med mamma, så lunsjen blir å spise der, så da vet jeg ikke hva vi skal spise enda, så jeg bare skriver Sverige. Og til middag så tar jeg gyropasta med spekeskinke. Torsdag så blir det smoothie til frokost. Til lunsj så blir det knekkebrød. Og så skal vi ha taco-kveld med Mari og Maria på torsdagen til middag. Fredag blir det også smoothie til frokost. Til lunsj så tar jeg knekkebrød. Her begynner det litt annerledes. På fredagen så tar jeg tomatsuppe til middag. Da skal jeg spise middag alene, for Guro reiser på hyttetur på fredagen etter at hun er ferdig på jobb og blir borte hele helgen. På lørdagen så skal jeg ha egg til frokost. Lunsjen har jeg ikke skrevet noe på, fordi at siden det er lørdag, jeg jobber ikke, så kan jeg sove litt lenge, så jeg vet liksom ikke helt hva som skjer med lunsjen. Men på middag så skriver jeg bare hos mamma, for da skal jeg være hos mamma, for jeg skal sove hos henne, siden Guro er borte, så jeg vet ikke helt hva jeg og mamma kommer til å finne på enda. Det samme gjelder søndagen, der skal jeg bare skrive hos mamma på alle tre måltidene, for jeg vet ikke hva jeg og mamma kommer til å spise. Men vi finner sikkert på noe godt. Så må vi sette opp handlelista for uka. Knekkebrød har vi. Vi har også smørost. Jeg skriver ned egg. Så må vi også ha melk. Vi må ha bananer. Og så tror jeg også at jeg vil ha litt nektariner. Sånn at jeg slipper å spise banan til mellommåltid hver eneste dag. Så skriver jeg bare salat, for at jeg kjøper inn det jeg har lyst på å ha i salaten, og vi har noe i kjøleskapet fra før. Tunfiskwrappen til mamma, der må vi ha wrap. Vi har tunfisk, og så må vi ha avokado. Vi må ha chili, tomater. Vi har chili. Guro sier her at vi har chili, så da stryker jeg det fra lista. Smoothien har vi alt til. Tacoen må vi bli enige med Mari og Maria hvem som skal ha med seg hva. Tomatsuppe har jeg. Egg har jeg da skrevet opp. Så da er vi klare til å bare sette i gang og spise disse måltidene. Men det her er i hvert fall det vi skal spise den uka her. En litt grei blanding. Vi har nevnt dette her i vloggen, men stekeovnen vår er ødelagt, så det er en veldig stekeovn-lett, light uke. Vi kommer ikke til å bruke stekeovnen når vi er her, selvfølgelig. Men stekeplatene våre funker heldigvis, så da kan vi i hvert fall bruke det. Men da er uka klar. Vi håper dere får en flott uke, alle sammen. Og så bare takker jeg for meg mens måkene skriker utenfor her. Tusen takk for at dere så på. Ha det!